Thank you.
strength for 4 TV bomber launches. The drop of this is Thank you.
35 poeng. 606 Morten Antonsen, 96 Arvon, 27 poeng. Thank you.
Alexander Eidsvik har markerat av 8-5 på ängare. Och nummer 9 måste vända i en skogen av 20 poäng. No.
siste kort her. Han kommer jo da i hovedsporet og vil overta. Nei, der må jeg ete Ola min i meg, for Johnny Johansson, han jo helt på hytta nå. Her det jo krig og drøm. Faktisk min mål, han det som trenger det lengste. Oi, da er det frem til hverandre litt rammel. Marius Bispån, Johnny Johansson. Come on.
Yeah.
Thank you.
Här kommer ett av motorbladet!